Altså på Nordmøre så var det fast tradisjon der jeg vokste opp og laget julelefs, lillejulaften. Fordi at da kunne den holde seg hele jula, for vi hadde ikke fryser. Så vi måtte bare oppbevare i en skuff i et kjølig rom. Vi måtte også ha ekstra mye mjøl, fordi at ellers så kunne den mugne. Og nå har vi fryser, så nå kan vi bake lefs året rundt. Når du er interessert nå, så legger du godt merke til hva folk forteller om den tingen. Og da har jeg hørt litt forskjellig, både fra Vestlandet og andre plasser, hvordan du kan få de best mulige lefsene. Jeg liker veldig godt Beate-poteten, fordi at den gir en veldig god konsistens. Mange sier det samme som meg. Og da, hvis du skal lage ganske mange lefser, kanskje ca. 25 lefser, så kan du ta 6-7 kilo med beatepotet og koke, og så rensker du den, og så tar du og maler den på kjøkkenmaskinen. Og da får du en veldig fin masse som du kan ha oppe i kjøkkenmaskinen, men da må du tilsette noe som gjør at den blir veldig god, og det har jeg lært på Vestlandet, at for å lage skikkelig gode lefser, så må du ta en liten kopp med kefir eller rømme. Og så blander du alltid en halv teskje natron og en halv teskje hjortesalt og litt salt. Og så har du den oppi massen her da. Og da, til slutt, så tar du 100 gram meierismør og smelter her oppi. Og det er også et råd fra en annen plass i landet. Og du tar også en kvart liter med finspilt og en kvart liter med kvetmjøl. Og så får du blande dette godt i kjøkkenmaskinen, og da er du klar til å bake. Og da deler du opp deigen i små emner først, kanskje 10 emner om gangen. Og det er sånne små runde kaker som du skal ha til å kjevle ut av. Så er det fint å ha en sånn mjølrist, og så strø oppå og under deigen. Det er noe som er litt vanskelig når det gjelder å bake lefser, det er at ikke deigen skal sette seg fast i kjevlet. Og da har jeg fått det rådet at jeg tar en tynn strømpebukse som er helt ren. Og så har jeg det kjevlet inni, og så snører jeg igjen på siden. Og da sett ikke kjevlet seg fast i deigen mens du baker. Det traff noen fra Gudbrandsdalen da jeg holdt på å bake en gang, og da sa den personen at det er veldig fint hvis du tar og steker lefsa to ganger, for da får den en bedre konsistens. Og det betyr det at når du har stekt den første lefsa, så tar du den av og legger den på rista, og så steker du neste lefse på en side og snur den. Og da legger du den første lefsa over. Det er et annet godt råd, og det er å legge en glasshandduk over lefsehaugen mens du steker. Så ikke noe damp går ut i rommet, men inn i lefsene. Og så vil vi gi et godt råd. Ikke gi det, for dette er ikke noe litt bakekunst. Men fortsett, bruk nok mjøl til at du klarer det. Og så vil øving gjøre mester.